Hei, jeg heter Steffen, og i dag skal vi lære om sin, si sitt, sine, eller refleksive eiendomsord, fra På vei grammatikk, kapittel 7. I det forrige kapittelet lærte vi om vanlige eiendomsord, som min, din, hans, hennes, vår og deres. Men noen av disse eiendomsordene har litt problemer, og det er spesielt tredje person. For eksempel, hvis vi sier «jeg liker bilen min», i denne setningen vil det aldri være et problem å forstå hvem som eier bilen. Jeg og min er alltid samme person. Samme med du liker bilen din. Du og din er alltid samme person der, du. Men hvis vi sier han liker bilen hans, hva betyr det? Hva mener vi? Og han liker bilen hans betyr at A liker bilen til B. Eller Knut liker bilen til Ola. I kapittel 3 med refleksive verb hadde vi en lignende ting, som jeg liker meg. Jeg og meg er alltid det samme. Og hun liker seg. Så ikke hun liker henne, men seg. Problemet med hans og refleksive verb er det samme, så det kan være en god idé å se videoen for kapittel 3 igjen, for å få en oppfriskelse. Men nå skal vi fokusere oss på refleksive eiendomsord. Så for å fikse dette problemet, så kan vi bruke sin, som for å korrigere den setningen vi hadde tidligere, så blir det han liker bilen sin. Og for å putte det inn i en tabell, så vil det se slik ut, hvor vi har hans eller sin, hennes eller sin, og deres eller sin. Sin kan være litt vanskelig, for det er noen kriterier for å bruke det. Og det er spesielt to som er veldig viktige. Det første er at subjektet i setningen må være tredje person. Så han, hun eller de. Det andre kriteriet er at objektet i setningen må tilhøre subjektet. Så subjektet må være eieren av objektet. Og det er viktig. Så bare for å ta et eksempel med det. Han liker bilen sin. Han er tredje person. Bilen er objektet, det tilhører han. Da må vi bruke sin. Hvis ikke refererer vi til to forskjellige personer som vi kunne se på den forrige siden, at Knut liker bilen til Ola. Når disse kriteriene ikke er møtt, som i denne setningen, bilen hans er ny, da må vi bruke hans. Bilen er ikke tredje person, bilen er et subjekt, og på grunn av kriteriet 2, så må vi ha et objekt i setningen. Vi kan ikke bruke sin i subjekt. Vi skal gå gjennom et par eksempler til. Hvis du vil prøve å tenke hva som er korrekt, så kan du pause videoen og tenke litt, og så skal jeg forklare hva som er riktig etterpå. Så først, Ola har en telefon. Telefonen er gammel, men han bruker telefonen hver dag. Det som er korrekt her er telefonen hans er gammel, men han bruker telefonen sin hver dag. I den første setningen så er telefonen subjekt i setningen. Derfor, på grunn av kriteriene, kan vi ikke bruke sin. I den andre setningen, vi har men som introduserer en ny helsetning. Da har vi et nytt subjekt, han, tredje person. Det er et setningsobjekt i setningen, telefonen, og den tilhører han. Derfor må vi bruke sin.
Neste setning. Knut og Kari har 5 barn. De liker barna, men barna krever mye. Det som er korrekt her er Knut og Kari har 5 barn, de liker barna sine, men barna deres krever mye. Igjen, her har vi en setning. De er subjekt, de er tredje person. Derfor må vi bruke sin med objektet i setningen for å indikere at det er subjektet de som eier barna. Det er barna til de, og ikke til noen andre. Så har vi en ny setning igjen. Men introduserer en hel setning. Barna deres er subjektet i denne setningen. Vi kan ikke bruke sin med et subjekt, så det må være deres. Neste setning. Hun liker huset, men huset er kaldt. Derfor liker hun seg bedre ute. Det som er korrekt her er hun liker huset sitt, men huset hennes er kaldt. Derfor liker hun seg bedre ute. Akkurat den samme tingen igjen. Vi har en setning, hun er subjekt. Huset tilhører hun, derfor må vi bruke sin. Og ikke bare sin, men også korrekt form. Huset er intetkjønn, da må vi bruke intetkjønnsformen av sin. Men vi har en ny setning, huset hennes er subjekt, derfor kan vi ikke bruke sin igjen. Akkurat det samme som her, og akkurat det samme som her. Det var alt for denne videoen. Hvis du har noen spørsmål, kan du skrive en kommentar under videoen, eller sende en e-post til kontakt@lærnorsk.no. Da skal jeg svare og hjelpe deg med det du har problemer med. Hvis du trenger å øve, kan du gjøre oppgaver på nettsiden vår, og hvis du trenger ekstra hjelp, tilbyr vi privatundervisning hvor du kan ha klasser med meg. Informasjon om oppgaver og privatundervisning finner du i en kommentar under videoen. Lykke til med norsk, og ha det bra!